filmen ser det ut som det er fint vær og blå himmel. Ja, sorry. Det är bra med filter. Jarle? Lefse. Lefse, vet du. Det er Jarle best på. Okay. Oi, takk! Wow. Vær så god. Nå har vi altså gått 20 nautiske mil i dag gjennom Prins Kristiansund i motvind. Og så har vi endelig kommet til ankeringplassen, og her er det jo selvfølgelig da masse småis. Så det var jo ikke helt optimalt. Så vi skal bare ta en kikk inn her nå om det er mulig å helt tatt legge seg her. Kan ikke klage på vinden i alle fall. Ja, det er veldig lunt og fint her. Jeg skulle gå litt i styrbord. Der, ja. All isen her kommer sikkert fra den store breen som er rett bortpå her. Tjockaste vi har gått igenom. Så det har vi klarat oss bra, kan man säga. Kjører rett gjennom isen. Ja, må nesten det. Spennende. Ja, det kan ju bli mygg här till och med. Det är så vindstilla. Mm. Det ser ut som isen lå litt lenger ut i bukta her. Og at det kanskje er litt mindre is lenger inn. Så da ser det ut som at vi i alle fall kan gi et forsøk og legge oss her. Jag ler om jag får fisk. Jag promise. Du kan titta på mig så ler vi. Synes det var godt dag, Felicia. Det gått great. Godt great. Yatzy. Ja. Lite vind först. Men sen kom vi till den här fantastiska platsen. Ja. Fått ut ankeret. Mm. Skikkelig fint. Masse Verkligen. motvind, men nå var det helt lugnt, Amazing. som Felicia ville ha sagt det. Helt lugnt, ja. Lugnt stilla. Ja. Perfekt. Ready? Det er kvarts plutselig her som er sterk og rund. Vi går litt lengre nå. Ja.
Kom oss opp. Herlig. Det er kult å finne klatrefelt på Grønland. Ukjente klatrefelt. Ja, sjukt ass. Ja, stilig. Her, Prins Kristiansund. Prins Kristiansund. Fy søren, sjekke den utsikten her da. Ja, rått faktisk. Ah, sjukt rått. Isberg som flyter rundt. Liten isbre bak oss. Sjukt rått. Fant vi bare en klatrevegg som ja, har klatret tradd opp her. Ikke noe mer å føsse med det, si. Herlig. 30 meter. Ja, det var solid vegg dette her. Står Felicia. Martin er ute og fisker. Nå har akkurat Marte vært oppe. Så skal Felicia klatre opp og bare joggesko på. Så jeg tipper... Ja, vet aldri, men kommer vi kanskje et stykke i alle fall. Og så kan vi heldigvis gå ned rundt her. Jeg prøvde meg på et rappellfest med gammel klatretau. Skilt nedi her. Og den er bra, men mangler en sekundær en. Vanskelig å finne, altså, noe å lage av. En klatring på Grønland! Er vi toppen? Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Det var flott. Det var jättefin. Fin rute. Den här, ja, verkligen ja. Klart. Väldigt... var lite challenging där på mitten. Var lite, Ja, et par plasser var lite, fine. lite lurigt liksom. Eller klurigt. Stod du på disse her? Jag är så inne i klättringen när jag kör så då är det så här. Då har man inte tid att tänka på. Det är innan det är lite scary men sen kör man bara. Ja. Akkurat mistet dronen, bare datt i vannet uten forvarsel. Og med det mistet vi video fra Grønland, 14 dager. Ganske idiotisk å ikke overføre bilder underveis. Eller bildene har vi, men ikke videoene. Å, der ligger dem. Det er 5 stykker. Det är så många. Oi. Hadde du sett sel så nærme? Og alle selene. Felicia och fjällen. Sälarna. Fantastisk. Kom igen, rasa nu. Stort jävla ras. Der er det ikke. Ja. Yes. Nå er vi på værstasjonen. Værstasjon. Værstasjonen i Kristiansund. Her har Monica Vært før. Her har Monica vært før. I 1996, når mamma og pappa var her forrige gang. Så de sier at de har skrevet navnet sitt i boka oppe på værstasjonen her. Så vi skal se om den boka fortsatt er der, om det er sjans. Så ja, det er planen nå. Gammel vareheis. Den slipper å bære alt
opp til værstasjonen fra den her lange trappa der. Banen er kun for varetransport, livsfarlig og strengt forbudt, og kun bekjennes av stasjonspersonale. Ja, kom igjen. Kom igjen. Det har ikke vært lenge siden den her. Altså, de har jo målet om det. Lang trapp. Og litt ødelagt. Værstasjonen er i dag nedlagt. Men vi trodde kanskje at det skulle gå an å komme seg inn likevel. Men det var lost her. Så det var litt kjedelig da. Sånn, her har vi oversikt over værstasjonen. Pretty nice. What you thinking? Det är amazing. Amazing. Mycket större än vad vi trodde. Ja, veldig mye større. Väldigt vackert. Nice. Bra konklusjon. Da er klokka 2:15 på natta, og vi har akkurat lagt fra kai fra Prins Kristiansund. Og vi har nå bestemt at vi skal fortsette oppover langs østkysten av Grønland. Så ja, nå er vi egentlig ferdig med den vestsida, som er den mest kjente, for å si det sånn. Der er det i alle fall ganske mye kart og sånn, men nå beveger vi oss inn i et område som egentlig er ganske ukjent. Så vi er ganske spent om dette her er en dårlig idé, eller om det er en god idé. Det skal være veldig vakkert og sånn, men det er fortsatt en del is på østsida. Ganske mye mer is på østsida her enn det er på andre sida, der vi har vært før. Det er dårlig oppdaterte sjøkart. Så ja, vi er litt spent, for å si det mildt. En del av grunnen til at vi gjør det er for at det gjør at etappen over til Island blir litt kortere. Så det gjør at vi har kun 3 døgn over til Island i stedet for ja, kanskje 5 eller noe sånt. Så det blir mindre tid på sjøen, og det er en fordel oppe i Nord-Atlanteren, for å si det sånn. Men da har vi i alle fall kommet oss av gårde, og så er det bare 300 nautiske mil til neste sivilisasjon. Nei, 400 er det faktisk, herregud. Ja, så det vil si 2-3 dager det. I ødemarka. Uten en sjel. Hurra. Første dag på østkysten av Grønland starter selvfølgelig i tåke. Kom bare mer og mer snikende på her nå. Så nå er det omtrent ja, kanskje 100 meter sikt. Så vi har fått på radaren. Følger med isberg nå om det kommer noe snikende på her. Vi ser dem jo faktisk ikke før de faktisk er rett ved oss. Så nå er vi helt sør på Grønland. Startet fra Prins Kristiansund her i dag. Og så er planen å komme seg så langt som mulig nå første døgn. Det er ca. 400 nautiske opp hit, som er målet da, som er Kulusuk. Og da er det korteste vei over til Reykjavik i Island. Ja, det er planen. Vi kommer nok dessverre ikke lenger enn her i dag. For at det kommer ganske mye motvind i, ja, som skal komme nå i, ja, blir vel i morgen kanskje. Så da blir det stopp i noen dager.
Temperaturen droppet litt her. Kanskje muligens på grunn av tåka. 1 grad. Sommer på Grønland. Bare kle på seg. Hjelper litt inn i teltet her da. Kaldere på Felicia. Felicia er laget av... Jeg vet ikke hva hun er laget av. Lunchstein, ja. Mys. Ja, plutselig dukket det opp masse smått her. Så... Store nok til å dunke litt i skroget, men ikke gjøre noe skade, tror jeg. Det veier nå fortsatt 50 kilo de der, tror jeg. Og mann. Ja. Oi. Og isfjell. Iskaldt. Og iskaldt. 1 plussgrader. Og bølger og nesten ingen vind. En fin sammensetning. 23. juli. Stress å lage mat når det vugger. Carbonara in the making. Carbonara in the making. Yes. Martin står på kjøkkenet til tross for at bølgene holder på å rive oss over ende her. Det må bli pepperoni-inspirerad carbonara. Nydelig. Ja, med gammel Tex-Mex-ost. Det blir riktig godt. Nice. Svar på Mats. Grønland sværtjeneste lager ikke terper mellom 62 og 65 grader nå. Så det er derfor han ikke har satt det opp. Ja. Men hvis vi hører direkte med dem, så sa han at vi kan ikke komme på noe. Så det er det vi gjør nå. Så får vi spørre om, eller se om de gir oss et eller annet. Ja. Det er virkelig out in nowhere, man's land. De ønsker ikke å ha oss på østsiden av Grønland, med andre ord. Her er det ingen informasjon å få. I dag er det 23. juli, og klokka er 10:30 på kvelden. Og vi går inn i første natt, siden vi forlot Prins Kristiansund i morges. Så nå har vi seilt ca. 110 nautiske mil i dag, og så har vi ca. 55 igjen til der vi planlegger å ankre for natta da. Eller ja, for natta i morgen blir det faktisk. Foreløpig er det jo ganske lyst, men fra og med om en time eller to så blir det ganske mye mørkere. Så veldig spent på hvordan det blir i natt. Vi planlegger Vi planlegger å senke hastigheten en god del på de mørkeste timene, og så tillegg til å ha 2 på vakt, bare for å følge med litt ekstra. Litt kjedelig når det er som tåke, for man ser jo ingenting av omgivelsene. Vi seiler jo egentlig ganske nærme land nå, men ja, ser jo ingenting. Så det er litt kjipt. Det er heller ikke vind, og mye bølger. Så ja, det er egentlig ingenting som stemmer nå. Dessverre. Men ja, vi får nå bare henge i. I morgen blir det motvind.
så målet nå er å komme seg så langt mulig nord som mulig. Og så blir vi mest sannsynlig værfast i kanskje opp til 5 dager faktisk, før vi kan gå videre nordover. Her er vi nå. Planlegger å gå hit i morgen tidlig. Så det er 55 nautiske mil igjen til Tåkeheimen. Isberg på radaren på styrbord side. Ser ikke en eneste en. Da er klokka 7 på morgenen, og det ser ut som vi faktisk har kommet oss gjennom natta i god behold. Her var en av isbergene som vi faktisk kunne se på radaren. Det var jo ikke så rart da, for det er jo gigantisk. Men her er det i alle fall. Sjukt svært. Så det faktisk ikke før vi var rett ved det, som nå. Men nå ser det faktisk ut som tåka letter litt. Kan det faktisk se ut som at tåka har lettet en del. Så da er vi klart for en ny dag. Forhåpentligvis uten tåke. Herlig at tåka lettet nå, så vi endelig kan se litt. Sånn her ser altså østkysten av Grønland ut, uten tåke. Utrolig vakkert. Og svære isberg så langt vi kan se her. Til og med sola har kommet fram. Kærsler bare passerer noen isfjell her. Det er et rått landskap nå, altså. Helt sjukt. Her er det ingen folk. Stor sjanse til å treffe isbjørn folk. Det er litt skummelt, men kult også. Ja. Det var best å gå på babordet her, vet du. Ja, så ser jeg boka i høst. Klar for en helt alminnelig hike, eller? Ja. Det er... Vi har ikke med oss våpen, så det blir impro-våpen mot isbjørn. Så alle har en sånn hver, og så får vi se hva vi gjør med harpunene. Forberedt mot isbjørn. Her er en forlatt værstasjon. Absolutt helt rasert, rett og slett. Kjølelageret står igjen, og veggene er rasert ned. Herregud, det er safe å være her i det hele tatt. Hvorfor det? At det ikke går rett gjennom gulvet. Oi! Det er faktisk høl gjennom gulvet her. Eller har det stått noe her? Ja, det må vi ha gjort. 2012 står det. Ja, folk skriver navnet sitt på veggen, ja. Ja, men det var varmt. Det var härligt. Ja,
All right. I'm out of here. Og se på raketten din. Protection. Isbjørnshammeren, det er en grønn som stikker den her på munnen. Kan den inte äta. The Hunter. Ble ikke noe isbjørnkjøtt til lunsj i dag. Nei. Nå skal vi ha en ankerdram her, så da må vi selvfølgelig ha is til drinken vår. Ingen gin tonic uten is. Tonic. Bestilte is i tonicen, ja. Litt gin. Ja, Takk. vær så god. Perfekt. Sikker på at det ikke er saltvann nå. Ja, smakte på faen. Nice. Perfekt. Is Greenland Tonic. Det er perfekt. Sånn. Det gjør ingenting at den er litt varm, da, nå som vi har så mye is. Sånn. Skål. Bra. Bra.